Velkommen til Daniel! Simen! Og i dag er det DAS-nytt! Yay! Yay! Og ja, dere vet kanskje hva som har skjedd på tirsdagen. Da kom det en skikkelig kul video, og spesiell video om hva da? Det var om mobbing. Om nettmobbing og mobbing, så ja. Og dere kan også ta og sjekke den ut nede i beskrivelsen. Andre tingen vi skal ta opp, hva er det? Det kommer snart en Omegle-video. Yay! Eller Omigo. Omigo. Det blir ikke noe spesial, men det blir en video. Så da blir i hvert fall spesialene mye større enn en Omegle. Kanskje 2K? Nei, da kommer det jo den musikkvideoen, det vet dere folkens. Så det blir skikkelig kult. Du gleder deg til den musikkvideoen, vel? Jep, det blir veldig gøy. Veldig gøy. Den tredje tingen er at vi har fått en hjemmeside. Og den hjemmesiden, den er skikkelig kul. Ikke sant? Ja, den er veldig kul. Den har Simen laget helt selv. Ja, og jeg har laget den. Jeg har faktisk brukt ganske lang tid på den, så jeg håper dere liker den. Den ligger nede i beskrivelsen. Det lover jeg. Jeg lover det, altså. Men ja, og den fjerde tingen. Det er sikkert veldig kult for dere, og den tingen jeg skal si nå, det er at dere kan sende oss post. Nei, da kom det en ødelagt CD, et ødelagt spill, Sims, et ødelagt spill som hun hadde ødelagt for å sende til oss. Og det var ikke veldig gøy, men det var i hvert fall fint at noen sendte noe til oss da i hvert fall. Men nå håper vi det er en del som kommer til å gjøre det, og da kommer det til å bli en sånn serie der vi åpner post. Ja, så det blir bra. Ja. Da går vi til uken shoutout! Og hvem går ukens shoutout til? Chasey! Yay! Han fortjener mer abonnenter enn 340. Han er utrolig flink med YouTube, akkurat sånn som oss. Så han fortjener en stor shoutout. Please, ta og sjekk han ut. Få han til å nå 500. Vær så snill, folkens. Eller 1K. Når aldri har dere gått og sjekket ut en kanal. For jeg har vært og skikket inn på kanalen, de har aldri fått mer subs, og det er ingen av dere som har gått inn på eller abonnert på dem. Og det synes jeg er veldig dumt, så dere må nesten gjøre det. Jeg synes han fortjener det, så vær så snill, kom igjen. Vi har 1000 abonnenter, vi burde klare å få mer abonnenter på han. Han fortjener det så sykt, kanskje 200, kanskje en del i hvert fall. Vi håper det, så ja. Da tror jeg vi sier ha det, så gjerne del videoen med vennene. Gi den en like, kommenter. Har ikke abonnert på Dan Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del og sånn, så ha det! Han er utrolig glad. Han er utrolig bra. Glad.